det fine med å gå dobbeltløp da, er at du har muligheten til å komme deg fort i det til leire. Ofte så er det jo at man har gått en del år og finner ut at det man har gått ikke passer seg. Altså, det er jo litt vanskelig å bytte til noe annet, for da har man liksom startet på noe. Men med dobbeltløp da, så har du ett år da, så du til leire. Så det er veldig fint år da, med ny praksis.